Takk for anledningen til å stå på scenen foran dere. Det har vært to veldig spennende dager som kommer til å bli viktige for oss I det arbeidet vi kommer til å gjøre med dialogmøtene. Jeg heter Astrid. Og jeg heter Jonathan, I tilfelle noen var I tvil. Skal vi se. Klikk. Jeg tror det den grønne knappen. Ja. Sånn. Jopp. Der vi. Som vi ble introdusert, vi jobber for et designbyrå som heter Halogen. Vi jobber med brukere og tar utgangspunkt I brukeres ønsker og behov og prøver å designe tjenester som både fungerer veldig godt og nyttige. Og vi kommer, som det ble sagt, til å være med på dialogmøtene. Jonathan kommer tilbake til det om litt. Som jeg sa, så vi veldig opptatt av folk. Det det som startpunktet når vi designer, og det det vi tar utgangspunkt I. Og vi lurer egentlig litt på hvordan det med dere. Har det vært en bra konferanse, eller? Det noen som har blitt inspirert? Det jeg også. Vi kommer til å ta med oss veldig mye videre I prosessen. Men det kanskje noen som sitter her også og tenker, åh, enda en reform. Dette litt overveldende. Det å komme, vi skal tilbake nå på mandag. Her det godt og trygt å være. Vi får mye, mye nyttig med oss. Men så skal vi faktisk tilbake og gjøre noe med det. Og vi vet at ting tar tid. Det å gå fra en reform til en varig endring, og gå fra den reformen som nå skal, kvalitetsreformen som skal på plass, til at hun pårørende på Maurtua faktisk kanskje får et bedre tilbud, det tar tid. Det systemer som skal endres, det tjenester som skal endres, og organisasjoner som også må endres for at det skal fungere. Men vi har vært med på en del sånne prosesser fra vårt ståsted som designere. Vi veldig klar over at dere sitter på enormt mye kompetanse som vi veldig heldige som får lov å være med og jobbe med når vi jobber med sånne som dere. Men vi har vært med I en del store prosesser, komplekse prosesser, hvor vi ser at det faktisk går. Det går å ta ting fra strategi og ut I endring, fra idé til løsning til faktisk varige endringer. Ja. Så vi har god tro på at, at denne kvalitetsreformen skal lykkes. For det første, på grunn av det som Astrid var inne på, vi har sett det før. For eksempel for noen år tilbake, da Skien kommune klarte å omorganisere sine heldøgns omsorgstjenester på en effektiv måte for å imøtekomme brukernes behov og behov for mer effektiv arbeid. Eller når nylig Bufdir, Barne-, Ungdoms- og familiedirektoratet, lanserte sin digitale foreldreveileder, der var det også et uttrykk for at dette kan man faktisk gjøre. Eller sånn som I dette tilfellet her, hvor UDI, Utlendingsdirektoratet og politiet, nå holder på å teste nye måter å ta imot asylsøkere på. For det andre, altså det går faktisk an å gjennomføre, det går an å komme fra ord til handling. For det andre så har vi veldig god tro på at dette her skal lykkes, nettopp på grunn av det som Andreas Moen var inne på tidligere, eller rett før vi kom på scenen. Og det dette her med at her har man tatt, eller man tenker seg at her skal man faktisk få hørt ordentlig hva dere mener skal til. Var frivillige. Vi arrangerer disse fire regionale dialogmøter for nettopp å få deres ideer inn til hvordan vi kan lykkes med denne reformen. Og her det snakk om at vi skal involvere både helsetrengende, folk som leverer tjenester, frivillige, andre fagpersoner som da kan hjelpe oss I disse fire møtene innen de fire temaene som har vært både snakket om og diskutert her, nemlig mat og sunn næring, helsehjelp og ikke minst aktivitet og samhold og sammenhenger og evne til gjennomføring og implementering. Så dette gleder vi oss veldig til. For det tredje så tror vi at dette her skal lykkes, fordi at dette her egentlig på en måte vår reform da. Det er jo når jeg ser I salen så både bokstavelig talt så det jo vi jo mange som kanskje kommer til å ta I bruk disse tingene her som vi selv setter I gang. Så jeg tenker at
tenk, hva ville du ønsket skulle være en god tjeneste for deg? Hvordan ville du ha at disse tilbudene skulle være? Så dette har vi, som sagt, veldig god tro på. Og så har vi tenkt at nå har vi sittet her i 2 dager og hørt på fantastiske eksempler på hvordan man kan fornye og ikke minst forbedre kvaliteten på tjenestene som dere leverer. Og så tenkte vi på, nå har vi veldig lyst til å høre litt, hva er det, eller lurer, vi lurer litt på, hva er det dere kunne tenke dere i bakgrunnen av det å gjøre faktisk? Hva slags handlinger har dere lyst til å sette i gang med? Så derfor så har vi lagd denne lille huskelisten som dere finner foran dere. Noen av dere har sikkert allerede sett den. Ta den fram nå. Finn fram en penn. Jeg tror det ligger noen penner rundt omkring. Hvis ikke, så kan dere låne eller dele penn med den som sitter ved siden av dere. Er dere klare, så går vi gjennom det nå. Ja, snu den over fra min huskeliste. Og som Jonathan sa, tenk tilbake over de foredragene, innleggene som har vært de 2 siste dagene. Hva traff deg i hjertet? Hva er nyttig? Hva vil du ta tak i? Ta ca. 30 sekunder, et halvt minutt, og skriv ned noen få ord. Hva er det som har vært viktig eller mest relevant av det du har hørt i de siste 2 dagene, eller halvannen dagen da? Vil du skrive igjen? Yes, of course. Ding, ding. Det var tiden over. Ok, nå kan du ta og snu deg til personen ved siden av deg og dele det du virkelig sitter igjen med etter disse 2 dagene. Hvis dere ikke allerede har byttet, så sørg for at begge får snakket. Veldig bra. Takk skal dere ha. Det trikset lærte jeg når jeg underviste. Det funket stort sett. Da ble det stillegitt. Takk. Ok. Med utgangspunkt i det du skrev ned. En ting er jo at dette brant jeg, eller dette var jeg ble inspirert av, eller dette var viktig. Men hva vil du gjøre på mandag da? Når du kommer kanskje og tar den første kaffen, og de andre på kontoret eller på sykehjem eller hvor du nå jobber, sier ja, hvordan var helsekonferansen da? Er det noe vi kan ta tak i og begynne med en gang? Så tilbake til lappen. Skriv ned hva du vil sette i gang, og så hvordan kan du faktisk få det til? Er det noen personer som må involveres? Er det en rekke steg? Må det godkjennes? Hva vet jeg? Men prøv å bruke nå kanskje et par minutter på å skrive det ned. Kan ta en til.
Tusen takk. Vel, snu deg nå tilbake til den personen du snakket med I stad, og fortell vedkommende hvordan du har tenkt å få det til. Takk for at dere med på øvelsen. Hvis dere går nederst på huskelisten nå, så står det telefonnummer, og så står det navn. Hvis dere nå utveksler navn og telefonnummer på personen dere har snakket med, makkeren deres, så det lov å sende en vennlig sms I løpet av uka og høre hvordan det går, eller dere kan ringe dem neste fredag og høre, liksom, har dere kommet I gang med det dere nå har sagt at dere skal gjøre, at dere forplikter dere til å faktisk gjøre det. Ja. Vi tror jo veldig på at sånne handlingsrettede samtaler veldig viktig og forløsende faktor, og det noe av det vi håper å gjøre mye mer av på disse fire dialogmøtene. Men vi lurer på om det noen som så modig og har lyst til å dele noen av sine gjøremål med oss. La oss se, noen som har lyst til det? Bare rekke opp henne. Ja, kom opp du. Flere til. Ja, vær så god. Klapp. Har du lyst? Flott, kom opp. Klapp til denne herren også. Tusen takk for at dere har lyst til å dele gjøremålene deres med oss. Si navn og hvor du kommer fra først, og så kan du dele gjøremålet. Hei, jeg heter Siv Irene Stormo Andersson, og jeg kommer fra Kristiansund. Dere så heldige å være kommunalsjef, så det vil jo bli preget litt av hvor vi hen. Jeg ble veldig inspirert I går av foredraget om dagaktivitetsplasser, og har veldig lyst til å se på om vi kan få et større mangfold, både flere plasser og et større mangfold på differensierte plasser, både på innhold, åpningstid og arena. Det har jeg lyst til å jobbe med. I tillegg så har jeg lyst til å etablere en struktur for systematisk forbedringsarbeid I mine tjenester. For eksempel et forbedringsteam.
Det står heldigvis allerede på dagsorden til mitt ledermøte I juni. Kjempebra. Tusen takk. Din hånd. Tusen takk. Og husk å si navn og hvor du jobber. Takk for det. Og jeg så heldig å være helse- og omsorgsminister. Jeg heter Bent Høie. Og på punkt 1 så har jeg skrevet spørsmålet hva viktig for deg. Fordi at det har vært helt sentralt I den jobben som jeg gjør, og jeg helt overbevist om at det spørsmålet utløser veldig mye viktig endring, enten en stiller I møte med den enkelte pasient, bruker, eller en stiller det I møte med de som jobber I tjenesten, så får en ofte overraskende og radikale svar som bidrar til, til endring. Og det det som viktig å jobbe med, og det å komme med, jobbe videre med på mandag. Og så det jo sånn at det tredje spørsmålet, hvordan en får dette til, så det jo nettopp å reise rundt I landet og fortsette å snakke med dere, og derfor det så utrolig viktig at dere, og dere får mange av kollegaene deres, tilmelder dere på de regionale dialogkonferansene, for de har vi nå behov for, for å få enda flere gode innspill til denne reformen. Tusen takk. Gi dem en stor hånd. Tusen takk. Ja. Ja, nå oppfordret jo statsråden til det, som jeg også skulle si. Det mulig å melde seg på dialogkonferansen rett utenfor disse røde dørene på vei ut, så de kommer til å stå sånn og gi dere... Neida, de kommer ikke til å gjøre det. Men det går også an å gå på nett og melde seg på der. Vi nesten I mål med opplegget for Stavanger, og jeg tror det kommer til å bli spennende, veldig interessant, og selvfølgelig ekstra spennende siden det første gangen, første møte vi skal ha. Men meld dere på, og det jo sånn, dere sikkert vet allerede at man kan velge tema, hvilket tema man på en måte ønsker å melde seg på, og der det muligheter å, liksom fordele prioriteringer også utifra det. Bra, så vil jeg med det takke for deltagelsen, takke for innspillene, takk for oss, og håper at vi ses igjen på et av dialogmøtene. God helg når det kommer så langt, og lykke til med alle deres gjøremål.